Jeg har aldri lest opp fra en skutt bok før. Kanskje jeg skulle prøve det? Jeg kan først si at dette er en av de første bøkene Mikael Dondarche utga. Den kom i 1970. Da var han ung, par og 20 år gammel. Og senere har han jo blitt kjent blant annet for Den engelske pasient, som er en utrolig fin roman, og som også har blitt en nok så god film. Og jeg har gjendiktet noen andre dikt av han tidligere, og det er også kommet en annen roman som heter Anils gjenferd på norsk. Det er også en veldig god roman. Og Mikael Dondarche skriver i etterordet sitt til den boka her at noe av det som slo han da han hørte han kom inn et sted hvor det var noen kanadiske folk som jobbet i radioen, de skulle lage et program om denne boka. Og da ble han for første gang slått av at det var ganske mye brutalitet i diktene. Det hadde han ikke reflektert over på den måten mens han jobbet med boka. Og det har jeg altså kjent litt på de gangene jeg har lest høyt fra den, at det som ikke virker så voldsomt når man sitter og leser det for seg selv, det kan komme ut på en litt mer brutal måte. Men sånn er det nå bare med denne boka. Det er veldig, veldig variert, men noen av diktene er nok så sånn voldsomme nok.